Dat zie je vooral in. Som er området jeg kjenner, som er snakket om parenteser. Til jeg vil takke, sier en parenteser her, a pluss b, og falt av henne i a minus b. Og da skal si man at dette her totalt sum, det vil si summer av tvoi montanen, ganger vi det totalt differens, det vil si molen av tvoi montanen. Og tannformen sier at det lik vi fyrsta kvadratet på fyrsta li minus kvadratet av øren li. Og vi kan tekka det her, hvis vi bør tekka fortsatt nye enda vel. A ganger a til a øren, a ganger minus b til minus a b, pluss b ganger a. Plus ba plus b ganga minus b minus b over. Her ja vet vi gjøre at a over minus b over og minus ab plus ba det blir 0. Det kan bli ut. Så etter stendet ser det slutt. Alltså att summan av två tölen, här en parentes, gangar vi molen av summan av tölen, ger alltså kvadratet av första li, öron, minus andra li, öron. Så fortsätter vi tölen här, så kan vi täcka att kan säga att 3 plus 2, som är den första parentesen, faltar vi 3 minus 2. Och så gör vi 3 till 9. Då gör vi minus 2 till minus 6. Plus 2 gånger 3 till plus 6. Plus 2 gånger minus 2, det gör vi minus 4. Då säger jag att vi ska göra till 9. Minus 4 og minus 6 plus 6 ganger ut kvarnar. Så at, og det er det som gjør at a i øren til 3 i øren til 9 minus annal i øren som 2 tal 2 i øren 4. For jeg tenker sammen om, så kan vi si at hese trutt formlan her at har vi det her vært en parentes som sier at a plus b i øron, at det enda vi har blivit fyrsta li i øron, som er a, plus anna li i øron, plus det dobbelte produktet, tverfyrne a ganger b. Og takk av nummer 2, her vil det være molen, en parentes som er a minus b i øron, så blir det her til at til a i øron, plus fyrsta li i øron, plus anna li i øron, med b og minus til at dobbelt av produktet og så tverfinner a for b og det sørste her her vil det være tver parenteser som ganger vi kan gjøre her andre er pluss, andre er minus tølen er det som her enda vil vi si at her enda vi er første li minus